Oi, hjertelig takk. Jeg så han Børran hadde så mye fete bilder, så i går så tok jeg en liten halvtime og photoshoppa meg helt sønder og sammen for å få noe som kunne matche de kule bildene til Børre. Det var ikke så gærent det der. Jeg var ganske fornøyd, altså. Men jeg måtte slite fælt med det, Børre, for å holde unna. Neida, jeg skal si litt om kartlegging av limnisk og hvordan vi tenker oss at det bør gjøres i felt, da. Det som dere har fått med dere nå, litt annerledes enn terrestrisk og litt annerledes enn marint. Det er jo litt forskjeller her. Så jeg kommer til å fokusere litt på forskjellene. Så jeg regner med at de fleste som er her i dag, var her i går. Det er litt sånn forutsetning da. For å få med seg, så slipper jeg å ta alt om igjen. Men i utgangspunktet så er det jo prinsipielt sånn fra mitt ståsted som jobber med kart og kartografi og GIS og sånn, så er det helt likt. Det er egentlig ikke noe forskjell. Så du skal bestemme noen typer, og du skal avgrense dem på kart, og du skal legge inn noen variabler, og så skal du avslutte prosjektet, lagre og sende det inn i en eller annen database, og så skal noen jobbe videre med det. Verdisette de tingene du har kartlagt, og vurdere om de skal kalkes, eller om du skal fjerne gjedda, eller om du skal bygge en flomdam, eller hva som helst da. Så den kartleggingsjobben, den handler jo om å omsette naturen til generaliserte kart. Som for eksempel kan ende opp med noe sånt nå da. Så er det bare prosessen fram som egentlig er litt annerledes. Så jeg vil slå et slag for det samme som jeg gjorde i går, at når du ser på det, så kan det i utgangspunktet virke veldig komplisert og fjernt og vanskelig og alt mulig sånn, men når du koker det ned til essensen, så er dette rett fram, altså. Men du må ordne litt mer med utstyr og gjøre det i en litt annen rekkefølge. Men det er ingen grunn til å begynne å skrike om at det er veldig komplisert og vanskelig og kjipt og alt sånt nå. Det er bare det at vi må tilpasse oss de økosystemene, så at vi får kartlagt de tingene som er viktige for de ulike økosystemene, og da må vi gå fram på litt forskjellige måter. Men vi ender opp med det samme, og man kan bruke det på samme måte i ettertid. Verdisette det, kombinere det med andre kartlag for å se hvordan det påvirkes av andre forhold rundt, eller i forhold til vern, eller hva som helst da. Så bare tenk at dette er egentlig ikke noe verre enn det vi så på i går. Det er bare en litt annen prosess. Når vi kommer til den prosessen da, så kan vi ta litt om den, kjapt. Børre har vært innom en del av det. Det er jo første gang vi har det her nå, så jeg prøvde å se gjennom foredraget til Børre i går og tenke meg frem til hva han skulle si. Men det er mulig det blir litt overlapp, men ikke så gærent. Jeg skal prøve å holde meg unna det han allerede har sagt da. Men på forarbeidet så er det det at der ville jeg nok vært litt mer frempå limnisk. Spesielt da med tanke på å få tilrettelagt modeller og kartlag og sånn, så at det eventuelt kan være mer effektiv når det er ute. Så hvis de modellene over elvetypologi og sånn faktisk blir realisert og de blir gode, så kan de danne en infrastruktur som du kan bruke som rammer når du skal kartlegge. Så det når Børre sier at elvedeltaer er kartlagt, så er det riktig omkretsen, der er det et elvedelta. Men du må jo ut i felt og fortelle hva slags typer det er, og si hva er det for noe i det delta. Så det er ikke sånn at man kan modellere seg fram til alt mulig rart, men man kan modellere seg fram et stykke, og det kan danne en infrastruktur. Og den infrastrukturen den må da inn i GIS-systemet, så at du kan for eksempel bruke, når du tar og fører pennen din, digitaliseringspennen for å lage en figur, så snapper den mot de grensene. Og da må det tilrettelegges litt da. Så normalt sett så vil jo oppdragsgiver tilrettelegge en applikasjon for dere. Så vi lager vår egen til undervisningsformål selvfølgelig, og den legger vi åpent ut til alle. Så at man kan øve seg eller bruke den for å leke med hvis man har lyst til det, eller for å trene medarbeidere eller hva som helst da. Men i utgangspunktet så må det litt forarbeid til, og det må en annen applikasjon til da, for å gjøre dette, for da skal du snappe mot andre kartlag. Snapping er kort og godt når du da fører linja di for å avgrense en type, så treffer den et annet kartlag, og da har du lyst til at den skal feste seg til det kartlaget og følge den yttergrensa. Da har den snappet til den yttergrensa. Så bruk litt, det kan hende nå i oppstarten, særlig i hvert fall før det er utviklet applikasjoner, ja, det er egentlig utviklet applikasjoner, for vi har jo lagd vår i hvert fall i QGIS for å teste ut limnisk kartlegging nå et par år. Så den er nå i hvert fall tilgjengelig, og så får vi jo se om oppdragsgiveren etter hvert lager egne applikasjoner for det, og det bør de kanskje gjøre.
Men det vil si at foreløpig så er det litt mer behov for å bruke litt tid på forarbeidet i forhold til de kartlagene og få satt opp det på en god måte. Og så er det med droner snakket Børre litt om, og de dronene tenker jeg at kan brukes på litt forskjellige måter avhengig av hvordan droner det er. Så hvis du vil ha vertikalfoto og bruke de i GIS-systemet, så må du ta opptak før du går ut. For det er prosesseringsarbeid med droner. Så hvis du vil ha vertikale ortofoto, altså rektifiserte foto som er kartriktige, som er korrigert for avbøyninga i fotoene, så lønner det seg å gå ut og ta de tidlig, og så prosessere dem og legge dem inn i softwaren på forhånd. Men hvis du bare har lyst til å se, så tar du dem mer ut i feltarbeidet og filmer og bruker dem sånn som det du snakket om. Børre. Da kan du ta dem on the fly. Men den prosesseringen den tar litt tid. Prosessering av både laser og høyoppløselig dronefoto og sånn, de kan ta litt tid. Og så er det jo alle de andre forberedelsene som Børre har snakket om nå, så at det må gjøres noen innkjøp og organiseres litt utstyr og gjøres klart da, sånn at du blir effektiv i felt. Det må legges opp en løype som er effektiv. Så mens terrestrikerne stort sett trenger å tenke på ryggsekken sin, i noen tilfeller passe på litt myggolje og en badebukse, kanskje ha med en flora og en lupe, liksom, så må de på limnisk planlegge dette mye mer rigid og skikkelig for å få systemet til å bli effektivt. Da. For at feltarbeidstida den er ofte litt kort, så det gjelder å være effektiv i felt. Så da må du ha en linje som gjør at dette går bra. Og så er det jo selve feltarbeidet er jo også litt annerledes, men i prinsippet ikke så veldig annerledes. Men du kan ha en del hjelpemidler som Børre viste her. Altså du kan bruke drone og du kan bruke ulike apparater for å måle fysiske og kjemiske egenskaper. Og så kan du avgrense, og så kan du avslutte polygonene senere. Og da gjelder det å passe på at du har en bra kobling mellom hvor du tar de målingene og hvilken kartfigur de er i. Så det må settes opp et system som gjør at målingene dine kobles til polygonene i kartet. Det er fort gjort med litt ustabile GPS-er og sånn, og ta bare punktene, og så får du dem i ettertid. Når du har tatt 1000 målinger og glemt hvilke smørte de hvem, så får du den i feil polygon. Basert på usikkerhet i GPS-ene. Så dette må kobles. Ikke bare på koordinater, men til figurene. Så det må lages inn i applikasjonene, så at det blir lett å koble prøver med innhold i kartet. Og sånne type ting da. Men også må det settes opp så at du kan avslutte kartfigurer når du kommer hjem. Etter at du har fått vannprøvene, så kan du oppdatere kartfigurene og lagre dem, og etterpå sende dem inn til geodatabasen. Så det er litt forskjellig prosess der også, og da blir selvfølgelig også prosessen med etterarbeidet annerledes. Så de vannprøvene må sendes inn, og så må du få svar, og så må de legges inn resultatene. Så ergo må både applikasjonene og måten du går fram på omstilles litt. Det har jo diskutert det veldig mye om vi kan sende folk ut for å gjøre begge deler samtidig. Altså kan du sende en liten gjeng ut på et par-tre stykker for å ta både terrestrisk og limnisk samtidig. Der er vi litt usikre om vi får til dette her da. Men egentlig så har vi jo lyst på sømløse kart. Så brukerne våre, de som skal bruke kartene, de har lyst på sømløse kart. De har lyst på kart som går fra det ene systemet direkte over til det andre. Ikke noe sånn at en har kartlagt vann et sted, og så har den andre liksom trukket vanngrensa der, og så har den andre tatt landgrensa der. Og så du har ikke lyst på sånne ting, du har lyst på sømløse kart som gjør at du kan drive enkel forvaltning basert på de kartene. Så da må det gjøres noen grep for å få det sømløst hvis de ikke skal gå sammen. Hvis de skal gå sammen, eller kan gå sammen, så vil du sannsynligvis få harmonisert det direkte i feltet. Men vi har holdt på å teste det ut i et par år nå, så vi skal vel lande på noen gode løsninger for NIN 3.0, og det blir vel ikke noen store utlysninger før neste år uansett, og da har vi landet de problemstillingene og fått litt mer klarhet i det, men det må diskuteres litt mer og testes litt mer i sommer da. Bare så dere vet hvor vi står. Så sier jeg ikke noe om bruken av kartene og etterarbeid og sånne ting. Det er jo sektorene, det som må ta de kartene i bruk og vurdere skal vi si verdier og kvaliteter og sånne type ting. Det ligger ikke på bordet vårt. Det ligger på bordet hos de ulike sektorene. Å vurdere om ting skal brukes eller skjøttes eller restaureres eller
bygges ned eller sånne ting. Det ligger utenfor selve NIN-systemet. Ja, Børre har jo vært igjennom litt av det. Han sa vel egentlig det som trengtes å si. Poenget er at det er hjelpemidler som gjør deg mer effektiv i felt. Så du kan bruke en del av de kartlagene som eksisterer rundt omkring for å få økt effektivitet i felt. Og for å kanskje få mer presise avgrensninger. Altså du får hjelp til å finne grensene som du ikke ser når du er ute i felt. De får du hjelp til. For eksempel ved de høydemodellene. Eller profilene som gir deg de terskelene, så får du satt, er det mye lettere å forstå hvor grensene skal gå, og du kan få satt det mer presist da. Men i og med at du sa litt om det, Børre, så korter jeg ned litt der. Det korter jeg ned litt der også, for du røyk gjennom hele pakka mi der også. Sømløst, det har vi sett masse resultater fra tidligere. Der ser du et kart som ikke er sømløst. Så der har han som har kartlagt vann, han har funnet ut at vannet går ganske langt inn på land, mens han som har vært på land, han har trukket det litt ut i vann. Og det er sånn som ikke er noe ålreit når du skal finne ut altså bruke kartene til noe. Da har du ikke lyst til det. Så her overlapper, det sa jeg i går, at det er en regel som gjelder for polygoner, at naturtyper ikke har lov til å overlappe romlig. Og når de gjør det, så er det manglende samkjøring da, som er tingen. Så løsningen vår der er vel å bruke, som Børre sa, eksisterende kartlag for avgrensing av vann, altså det som kalles vannfolien, og så snappe mot vannfolien. Da sørger vi for at alle setter grensene for vann likt. Hvis du sier at N5, grensa mot vann i N5 er den grensa som alle skal bruke, så får alle en lik grense. Ulempen er selvfølgelig i de tilfellene N5 er feil. Og det skjer. Husker du det jeg sa det i går? At alle går rundt og tar et kart og tror at det er riktig. Og så finner du plutselig ut at det er ikke riktig. Og spesielt i de dynamiske systemene her, hvor det kan være mye endringer etter flommer, og det kan være store forskjeller avhengig av når du kommer på året osv., så kan du fort få en opplevelse av at N5 er feil, eller det kan faktisk være feil, og du vil ikke vite hva som er tilfellet. Du vil ikke vite hvordan du skal forholde deg til det, og da kan du ha lyst til å justere på grensene. Så da må vi lage noen regler for når du får lov til å regulere de grensene, og ikke, så at det ikke bare blir kaos her ute, at hver enkelt mann går og lager sine egne kart etter eget forgodtbefinnende, avhengig av når de var der og hvordan det så ut akkurat da. Så der tenker vi at den snappingen mot vanngrensa er ganske smart, og da tenker vi vannmaska i N5 er riktigst å bruke, men i noen tilfeller så eksisterer jo ikke N5. N5 dekker ca. 67% av landarealet. Så da er det noen prosenter igjen der da, som vi ikke har N5, og da får vi fase inn N50 på den, tenker jeg. Hvis ikke noen har bedre forslag. Men selvfølgelig så er det jo viktig å ta en titt på andre eksisterende kartlag, for eksempel fra NVE, da, og se om det kan finnes andre kartlag som er bedre. Det får vi ta og finne ut av. Der ser dere egentlig forskjellen på N50, da, som er den, og så er det realiteten uti her, og så er det N5 borti der. Og for mange områder så er det ikke så veldig store forskjeller uansett. Da. Det er ikke sånn at det er helt hårreisende store forskjeller. Så spørsmålet er jo eventuelt om man skal gå inn og korrigere grenser. Noen av de N5-kartene, det er jo altså kort historie her nå. N5 kommer fra økonomisk kartverk, og de ble lagd analogt fra 60-tallet og utover etter en 10 års prøveperiode. Så ble de digitalisert i det som kalles digitalt markslagskart, som også var igjen til 5000, og så har det nå blitt digitalisert på nytt igjen over til det som kalles N5, og der har de lagd en sånn high throughput oppdateringssekvens, så nå har de oppdatert skog, og så kommer de til å oppdatere fortløpende temaer, etter mer, skal vi si, modelleringsteknikker da, som går basert på altså, ulike modelleringsmetoder på kartdata, forskjellige typer kartdata, høydedata og sånne type ting da. Laserdata og litt forskjellige. Men det vil si at vi må for så vidt forvente at den beste datasettet for å snappe mot her nå vil være N5, som er det samme som AR5, bare at det er to forskjellige tematikker på land, men på vann er de like. Det er det som betyr noe for oss her nå. Ja, så er det som er spesielt med vann, som Børre sa,
Hva du sa, 22 000 kvadratkilometer, det 7% av Norges areal. 7,5% av Norges fastmarksareal, hvis vi dropper Svalbard og Jan Mayen og sånn. Så det jo hyggelig det at vi har et mye bedre utgangspunkt. Altså, vi burde i utgangspunktet kunne komme ganske langt med å kartlegge vann sammenlignet med terrestrisk. Så det jo det at det kanskje kan gå litt saktere fram på grunn av utstyret, målinger og så videre. Så det fordeler og ulemper her. Men i utgangspunktet så det da mye mindre areal som skal kartlegges, og vi må kunne forvente at hvis vi setter opp dette på en god måte, så skal kartleggingen kunne gå fremover mer i tråd med det behovet som samfunnet har for informasjon enn det det gjør terrestrisk. Det som litt av utfordringen at det mindre areal, men de arealene komprimerte og vanskelig kartografiske. Så Børre fortalte litt om de smale zonene her, og det jo ofte i de zonene som kanskje det aller viktigste biologisk sett, da, de smale zonene. Og sånne smale zoner vanskelig å få representert på en god måte i kart, og de vanskelig å bruke hvis de ikke har arealer. Så det ikke så lett å bare, vi kunne sagt det at alle sånne smale zoner bare kartlegges som linjer, men det har vi ikke lyst til. Vi har lyst til å vite variasjonsbredden langs vann for eksempel, hvor det smale strekninger, hvor det breie strekninger, fordi dette påvirker liv i vannet. Så det vil si at vi endrer regler, har forskjellige regler fra terrestrisk og limnisk, sannsynligvis. Det vel det vi ender på bare. At vi får en mindre minstebredde for polygoner i vann og altså elv og innsjøer enn det vi har terrestrisk. Så det blir sømløst, men du må tolke kartene forskjellig i etterkant. Du må lese kartene på litt annen måte. Ikke så vanskelig egentlig, men det gjør også at de som skal bruke kartene må ta hensyn til at det forskjellige regler for limnisk og terrestrisk. Da. Så det blir litt å holde styr på, men ikke så veldig vanskelig egentlig. Altså. Smalere minstebredde for polygoner i limnisk, og sannsynligvis også marint i kystzonen, hvor det også kan ha en god del smale zoner som veldig viktige, sånn tang- og tarebelte og sånn, som kan være veldig smalt enkelte steder, men som veldig definerende for artsmangfold i det systemet, og da må de kartfestes på en god måte. Du ser tendensene av sånne smale, lange elementer her, så arealmessig så kan de utgjøre store arealer, selv om det bare smale zoner, og de kan være veldig viktige. Og dette zoner som også skal ta hensyn til. Den zonen der, flommark, skogsmark for eksempel, altså zoner av skog da ned mot limniske systemer, skal jo ifølge skogbruksloven tas hensyn til. Så de for eksempel skal ikke hugges. Det ikke så mange som vil hugge det akkurat der, men som eksempel da. De har sikkert ikke lyst til å kjøre ut på en T18 med en traktor, og så begynne å høvle ned skog. Men poenget at de zonene danner da bufferzoner som viktige for økosystemet i vann også. Der faller det blad og insekter og alt mulig fra trærne ned i elvesystemet, som fisk og forskjellige organismer lever av. Så da må den tas vare på. Da må de zonene komme fram i kartet, fordi de viktige for økosystemet i vannet. Så vi må tillate litt smalere figurering og litt finere kartlegging langs vannkanter og elvekanter enn det vi ville gjort terrestrisk. For å få fram de viktige tingene i økosystemet. Kartet lages jo ikke for å være et pent kart. Og det mange kollegaer som mer opptatt av hvordan kartet ser ut enn innholdet i kartet. Det fort gjort å havne i den såkalte store kartografiske fella, og det at du bruker veldig mye tid på å få fine farger og flotte kart. Men det nå tross alt en gang innholdet og det skal brukes til som betyr noe her da. Dynamikken vanskelig. Det veldig, altså du ser et rimelig stabilt område oppi der, men det klart deler av dette veldig ustabilt og kan flytte seg fra år til år. Så jo spørsmålet om det interessant å kartlegge. Og i så fall må ajourføringen være helt voldsom. Hvis det sånn at det endrer seg fra år til år, så må jo noen ut og ajourføre kartet hele tiden. Så det gir ikke noe mening i å gå i den detaljgraden i så dynamiske miljøer. Og derfor så sikter vi mot 1 til 20 000 kartlegging. Da får du litt grovere romlig oppløsning og litt grovere tematisk oppløsning. Litt større minsteareal og en litt mer
høyere sannsynlighet for at det kartet du lager har litt større varighet. For at det er foreløpig så er det ikke ajourført så veldig mange kart. Vi kan egentlig ikke ta som utgangspunkt at det kommer til å skje. Vårt utgangspunkt vi må prøve å forholde oss til realitetene når vi gir råd. Og realiteten er at det dessverre foregår litt lite ajourføring. Så vi kan ikke tro at det kommer til å bli fryktelig mye av det fremover, så da må vi heller lage et system som er litt robust mot endringer. Ja, typisk kan være stabile, men kan også være ustabile. Og kommer det en flom der, så kan det se helt annerledes ut. Det kan jo se rimelig stabilt ut, og så kan det være en real flom, og så var det ikke stabilt allikevel. Så den dynamikken der, den må vi håndtere på en god måte. Eller i hvert fall, vi prøver å gi råd som skal gi dem være mulig å håndtere det på en god måte. Så det krever et annet oppsett, ja. De må tillate snapping mot andre kartlag. Tillate at ting ikke nødvendigvis sendes inn til en database eller får lagring et annet sted som ferdige produkter underveis. Altså de må kunne mellomlagre og beholde ting og jobbe videre med det. Eget kodesystem for uferdige versus ferdige. Det må kobles. Vannprøver, sedimentprøver. Jeg vet ikke, alle mulige slags prøver de gjør, lysmålinger og alt mulig rart med det. Det holder med vann, ja. Og i samme fasen så har vi jobbet litt med terrestrisk og sett på behovet for eventuelle jordprøver der også. Det kommer inn behov for metabarcoding for å forstå det som skjer under bakken i større grad. Det kommer inn behov for å forstå det som skjer med karbon i jord mer. Så når vi først lager et system for limnisk for å prøve å registrere vannprøver, så kan vi også lage et system som er med på å gi regler for å ta andre typer prøver. Det kan være torvprøver i myr, eller jordprøver i skog, eller og så videre. Så da harmoniserer vi de med reglene for vannprøver i vann. Det er i prinsippet det samme. Men det må settes opp og organiseres. Og så trenger vi en bedre visualisering av det med sammensatte kartfigurer og mosaikkartfigurer som kommer til å bli mer, det kommer til å åpnes mer for det limnisk, fordi det er større behov for det, med de smale zonene og de små flekkene som finnes her og der. De må håndteres bedre både kartografisk og systemmessig. Så at de kommer fram. Så det kan være små arealer som betyr veldig mye, selv om de er bitte små. Og det må håndteres på en god måte. Og så må de samkjøres, og det som jeg sa i sted, så diskuterer vi litt hvordan det kan foregå, om det bør foregå gjennom at man gjør begge deler, eller om man må sende ut ulike team. Det er jo veldig kompetanseavhengig dette her. Og det er ikke sånn at selv om du er en god terrestrisk kartlegger, at du nødvendigvis av den grunn er en god limnisk kartlegger. Det er et godt eksempel som står her nå. Jeg har vært ute en del ganger og prøvd meg, men jeg vil ikke kalle meg god. Det er langt igjen. Men det er hyggelig å være med hver gang, da. Det har ikke noe med det å gjøre. Men for litt systematisk og konsistent kartlegging, så må vi forvente at det er like stort behov limnisk som det er terrestrisk. Du kan ikke forvente at det er noe mindre behov for opplæring der. At det på noe som helst måte skulle være noe enklere å gjøre det. Så når jeg sa 3 til 5 år på terrestrisk, så blir det vel det på limnisk også. Tenker jeg. Uten at jeg har noe god dokumentasjon på det. Ja, jeg tror ikke jeg skal dvele så mye ved det. Det er mye som er sagt. Da. Det er jo det å få avgrenset det og få bestemt typene. Og som sagt i kanskje noe større grad opp i sammensatte figurer, sånn at det blir litt mindre småfigurering. Særlig de smale zonene, så kan du lage de zonene og så angi fordelingen av naturtyper og variabler innenfor de zonene, i stedet for å gå og finfigurere veldig smått. Da innfører du større usikkerhet med figureringa di enn det du får hvis du lager sammensatte polygoner. Så sammensatte polygoner er kort og godt det at du har flere typer i en kartfigur. Og det har du egentlig ikke lyst på så veldig mye av, fordi du vet ikke hvor ting er. Du får bare vite at det er der, men hvor er det? Så hvis du hadde hatt for eksempel en sånn stort polygon her nå, noen hadde vært litt røveraktige, skulle tjene litt mye på kartlegginga si, spare penger, gå litt fort fram, så tar de bare én svær figur, ikke sant?
Og så bare dumper de alle typene inn i den figuren, og så trykker de på avslutt og drar hjem og spiser en god lunsj. Da. Og da vet jo ingen hvor ting er. Da vet de bare at her er det forskjellige ting, men du har gjerne lyst til å vite hvor det er. Hvis du skal hindre folk for eksempel i å bruke de arealene med båt eller et eller annet, så må du jo kanskje sette opp skilt og drive litt aktiv forvaltning, og da må du vite hvor ting er. Ikke bare at det er et eller annet sted i et svær innsjø. Så det kan ikke åpnes for mye heller. Det kan skape dårlige subkulturer, som vi sier. Men litt åpning for det der må vi legge inn samme her. Så vil jeg si det at der det kanskje presser mest på sånn utenifra, så er det dybdekart. Skulle vi gjerne hatt mye mer av. Så du kan bruke sånn grønn laser nå, altså airborne laser bathymetry, til å måle i hvert fall ned til en 20-30, kanskje 40 meter til og med børre. Det er vel litt avhengig av hvor mye sedimenter og sånn der i, altså hvor mye oppløst organisk materiale som det er i vannet. Da. Men for det har ligget ganske stille. Det er lite dybdemålinger i ferskvann. Det er en eller annen gang på 90-tallet så stoppet det litt opp, og så har det ligget litt dødt egentlig veldig mye frem til nå. Så ble det fattet en beslutning av en gruppe om at Kartverket skulle ta det ansvaret fremover, og at det skulle driftes av høydedata da. Men det har ikke skjedd en helt sånn vill eksplosjon i kartlegging av dybde i vann etter det. Så jeg er ikke helt sikker på om det ble på en måte fulgt opp av tiltaksplaner og slikt. Kanskje det var en hurtigarbeidende komité som ble satt ned, og den var rask og gjorde ferdig sitt arbeid, men så var det aldri en oppfølgende komité som skulle sørge for at kartene faktisk ble lagd. Men dere kan lese litt mer om det på NVE sin Storymaps om dybdekart i Norge. Der ligger også alle vanna som er digitalisert med dybdemålinger ute. Så det er jo sånn som er kjekt å skumme gjennom som en del av forarbeidet. For det er klart, hvis det ligger dybdekart her, så vil det være mye lettere for eksempel å finne avfotisk avgrensing av avfotisk zone og sånn type ting. Det vil jo gå mye kjappere hvis du har dybdekart. Men jeg synes det var tynt når jeg tok en rask titt her i går. Det var ikke sånn at jeg ble slått i bakken terrestrisk, så kan du si at de har nesten nå hele landet med laser. Det er noe billedmatching i noen fjellområder og litt sånn, som blir litt ikke fullt så bra, men høvelig bra. Så er det litt dårlig oppløsning på en del av de laseropptakene, men det er greit da. Men limnisk så var det fryktelig tynt da. Ja. Så der drev vi på i sommer, Børre. Så ligger det ute forholdsvis brukbare dybdekart. Da. Men de tror jeg faktisk er digitaliserte analoge kart, som er gamle. Så der har de ikke kjørt på med noe laser. Men det ser jo bra ut da. Det er jo selvfølgelig, du får jo mye høyere romlig oppløsning og mye sikrere data da, på de nye metodene. Ned til et visst dyp. Typisk eksempel, jeg ser dere den zona rundt vannet der som består av 40% L8, 40% L7 og 20% L5. Vi må forvente mer av sånne type figurer når vi går over til limnisk kartlegging, fordi zonene er så smale at det blir vanskelig å figurere dem ut som enkeltfigurer. Det er ikke noe gærent i det. Hvis det ikke bare, vi har satt en grense nå tidligere på at du maksimalt kan legge inn 3 kartleggingsenheter i en figur da. Og målet er jo å begrense denne bruken av kjempestore polygoner, og så bare stå og pælme ting inn i de polygonene. For da blir kartet lite informativt for brukeren i etterkant. Det formålet er å sørge for at det både er romlig og tematisk oppløsning nok til at det blir brukbart, men samtidig åpne for at det kan gå litt fortere fram. Hvis du sier at det der ikke er tillatt, så kommer ting til å ta fryktelig lang tid. Og den tida har vi ikke. Vi kan ikke vente så lenge, så vi må tillate sammensatte polygoner og mosaikker. Ja, og så er det jo et spørsmål, Børre var sveipa så vidt var innom det. Spørsmålet er jo i hvor stor grad, det gjelder jo å få de vannprøvene representative da, for den kartfiguren du lager. Så når tar du dem? Hvor ofte skal du ta dem? Hvor mange steder skal du ta dem?
Når på året og i hva slags vannføringshøyde skal de være i og så videre. Så der begynner vi nå å sette opp noen tentative regler for hvordan vi tenker at det her bør gjøres for å få en konsistens i kartserien. Så tanken ikke å begrense noen, tanken heller å sørge for at folk gjør det på lik måte. Så foreløpig så står det jo bare så enkelt da, som at prøvetaking bør gjennomføres slik at resultatene representative for kartfiguren. Der det et visst spillerom da. Men det det i alle regler, ikke sant? Og det jo for at reglene skal være veiledende. Så det meningen at selv om vi lager nå kartleggingsregler, alle store kartserier har kartleggingsregler for å prøve å få folk til å jobbe på samme måte. Men det jo meningen at du på toppen av de kartleggingsreglene skal bruke huet. De veiledende. Så når vi sier for eksempel at minstearealet nå på Tressis det 250 kvadratmeter. Men hvis du et eller annet sted oppe i Hedmark på den fattigste berggrunnen, Sparg Midtgrunn, finner en helt sinnssyk kalkrik eng, så tar hun jo ut selv om man litt mindre enn 250 kvadratmeter. Da liksom meningen at da skal det tikke inn en sånn liten sånn, oi, det her var jaggu atypisk. Så lager du den figuren selv om bare 230 kvadratmeter. Så vi skal se om vi trenger å lage de reglene og spesifisere det, eller om det går an å tillate å få bra resultater ved at man tillater en viss grad av frihet. Jeg tenker at hvis du har vært gjennom 3 til 5 år med trening, så burde det gå bra. Så dette jo kanskje regler som mest veiledende for de som ferske, og som trenger litt råd da, for å gjøre det på riktig måte. Børre trenger ikke den her, for han skjønner hvordan dette skal gjøres. Men vi skal jobbe videre med de reglene og se om vi klarer å få til noe som både fleksibelt og litt sånn stringent i forhold til bruken. Der har vi en litt sånn balansegang å gå da. Og så får vi jo se hva oppdragsgiverne til slutt legger ut i sine instrukser da. Det blir jo en annen sak. Ja. Jeg tenkte faktisk bare jeg skulle stoppe der. Ja. Men det noen spørsmål? Ja.